Bygdeposten ble etablert som avis i 1954, og i veldig mange år så var verden helt stabil. Det handlet om papir. Etter hvert så har verden blitt mer og mer digital, og vi har også nødt til å bli mer digitale. Vi ønsker jo at de som er trofaste abonnenter, og som er glad i papiravisa, også skal få en mulighet til å bli kjent med alt det andre vi kan tilby i det digitale universet. Det er mange fordeler med det digitale. For det første er det sånn at du får nyhetene mye raskere. Man har tilgang på sport, veldig mye sport gjennom abonnementet sitt. Av og til så er det et kraftig snøvær, eller det skjer et eller annet som papiravisa ikke kommer i postkassa. Den digitale avisa, den kommer alltid. Man kan høre på podcaster. Man må helt klart følge litt mer med på ting som skjer når det skjer. Den digitale kompetansen i området er nok ikke på topp. Derfor så ønsker vi nå å hjelpe flere over, for det er mye lettere å bli digital avisabonnent enn mange tror. For at Midtfylket inn i fremtiden også skal ha en lokalavis, så er det viktig at flere og flere blir digitale. Verden blir mer og mer digital, og jeg tror at om 10 år, da vil avisen i all hovedsak bare være digitale.